Blåbær. Kan du høre meg? Blåbær. Nei, det er nok hinsideskudd. Kanskje lurt å la han sove i fyllearresten. Kanskje det, men... Gråbein, det er meg, Knut Grim. Hører du? Gri? Gri er... Jeg tror jeg gjør med noen voksne. Vær så god, her er kaffen. Ja. Hei, Gråbein. Så. Så er det riktig at det er nå. Riktig. Sånn. Hva faen? Du, kaffe. Ja. Ølet kommer senere. Gabriel sa det her, men han sa jo Gabriel. Ølet kommer senere, Gråbein. Ja. Du ringte meg i morges om Thomas Ryger. Og ja, ja det var noe fælt noe der. Jeg hørte... Ja, det var noen som snakket med en. Hvor hørte du det? Hva? Jeg husker ikke det nå, men... etter det der oppe Sandaker... Men jeg rappet ikke stort, Grim. Jeg rappet ikke stort, bare noen øl og litt røyk. Men hvor var du efterpå, Gråbein? Tenk deg om. Godsvogn på Grefsen stasjon. Jeg ble med et lite stykke, men så hørte jeg at han snakket om det lune hjørnet. Ja, det var det. Og derfor så tenkte jeg at jeg skulle advare en grip. Advare Gabrielsen? Ja, men så snakket han om en lærer og en overlærer som skulle hjelpe med noe jævla noe. Og satan sa han skulle gjøre noe for den. Så du den? Nei, jeg så dem ikke. Jeg bare gjemte meg her, vet du. Men han sa det, Grim. Herre Thomas Ryger, sa han. Og herre Ryger, sa han noe? Nei, jeg hørte ikke det, men den... Og det er det ferdige stemmen, altså. Herregud, en øl. Jeg greier ikke dette her. Jeg ringer etter patruljebil, Brede. Vi får ta ham med på kamera. Ja, greit. Gabrielsen, vil du komme hit et øyeblikk? Ja, beklager virkelig. Det er fullmektig. Han er visst. Ja, Maria kommer snart. Ja. Men hør, Gabrielsen. Har du hatt en overlærer? Overlærer? Ja, som gjest her. Nei, ikke det jeg vet i hvert fall. Ja, ikke bare stå der, Jensen. Hjelp nå han ut med... Jeg klarer han alene, Gabrielsen. Så. Så. Flytt på beina nå, Gråbein. Overlærergrip? Ja, jeg tror nesten... Ja, hva? Ja, du skjønte det var en kar som var innom her et par ganger, og som noen kalte... Ja, for noe sprøyt, Jensen. Ja, gå tilbake til jobben din, du nå. En kar, Jensen, som noen kalte... Overlærer, hva? Ja, jeg forstod det sammen. Ja, nei, du tenker på han der sportsidioten du, Jensen, ikke sant? Ja, nei, han var ikke noe overlærer, han. Nei da, det var bare når de sa det. Ja, lenge siden denne sportsidioten var innom. Da han etter fotballfinalen, han traff en dame her. Ja, det er et par uker siden det. Fredrikstad, Mjøndalen, 3-2. Ja. Husker at han pratet om den siste skåren. Ja, men det gjorde vi alle sammen, Jensen, ikke sant? Og den mannen, det var da bare en herre som ønsket å møte en dame, ikke sant? I all diskresjon. Ja, de vet jo hvordan det er, fullmektig. Har han vært her flere ganger? Ja, mandag etter landskampen mot Sverige også, for en måned tid siden. 3-2-seieren, husker hvordan han skrøt av tippen. Gråbein er installert i Maria nå, Grip. Ja. Vi snakkes mer siden, Gabrielsen, og farvel så lenge. Blinkskudd med den overlæreren, Grim. Tja, interessant mann. Som Jensen sikkert gir oss en bedre beskrivelse av når vi får ham for oss selv. Og Gabrielsen? Mest engstelig for kaféens renommé, kanskje. Men den overlæreren, Brede... Det betyr i alle fall at Gråbein snakker sant. Omtrent samtidig, på et fortau langt utenfor detektivenes synsvidde, vandrer en kvinne rastløst frem og tilbake, og ser at skolegården foran henne tømmes for elever. Det har ringt ut efter siste time, og snart ligger plassen øde. Den store, dystre murbygningen bakenfor ruver mørk og forlatt i novembertåken. Bare i de to vinduene nærmest hovedinngangen, vaktmesterboligen, er det lys. Nei, der tennes ett til, høyere opp, bak et vindu i tredje etasje. Og nå ser det plutselig ut til at kvinnen tar en beslutning. Med raske skritt dreier hun inn av skoleporten og går mot inngangstrappen, opp til døren og stikker en nøkkel i låsen.
Men i all verden er det dere, fru Kløpsen. Jeg trodde at det var... Ja, at jeg var blitt sparket fra denne skolen, hva? Jo, da har vaktmester Iversen, men jeg har nøkkel ennå. Det er ikke så lett å bli kvitt meg, ser du. Ja, men fru Kløpsen, jeg vet ikke om strøm, ja, overlæreren. Å, jo, da overlæreren er til stede. Det lyser på kontoret hans. Jeg bare går inn til kaffedoktoren din igjen, du Iversen. Det er den store, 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 store kjærligheten. Er du blitt gal, Sofie? Ja, lukk døren i alle fall. Yndlingsmelodien vår, min kjæreste. Har virkelig den fremragende pedagog, overlærer og storhyklere Jesper Strøm glemt at Hold vi har... Hold opp, Sofie. Du må ikke, du må aldri komme hit mer, forstått? Påvirket er det visst også. Og jeg som har et viktig møte om 5 minutter. Nå, hva vil du? Og det spør du om, Jesper. Herregud, i morgen, Sofie, ikke før. Du kjenner jo avtalen. Ok. Ja, 4 stykker. De siste jeg har. Pokker, der kommer han. Skynd deg, kom deg av gårde. Farvel. Åh, men bare et lite avskjedsfør. Kyss først av vennen, jo da. Revoir, venn min. Herregud. Herregud. Ja. Kom inn, Konrad. Fikk beskjed om at de ville snakke med meg? Ja, det kan du stole på, jeg vil, Konrad. Og lukk døren. Du har... Ja, du har sannelig skapt lurveleven. Hvordan da, overlærer? Det programmet i skolekringkastingen for et par dager siden. Ja. Herregud, Konrad. Erte på deg, og på meg også. Halve Norges befolkning. Ja, til og med den tyske ambassade. Tysk ambassade? Dette er alvor, Konrad. Ja, her anbefaler jeg deg en tidligere elev jeg virkelig satte pris på. En kjekk representant for Østkantens arbeiderklasse, som deltager i et radioprogram om norsk ungdoms fremtid. Og så misbruker du min tillit ved å bedrive politisk propaganda? Propaganda? Men overlærer, det er et faktum at Hitler og Mussolini planlegger krig og bomba Guernica for å trene flyvåpnet? Ikke ett ord mer. Det der har du lest i sosialistblekkene. Dagblad. Ja, det var i hvert fall ikke Aftenposten. Skolekringkastingen er i opprør, Konrad. Du må straks ta kontakt med ledelsen der og ja, den tyske ambassade forlanger visst en unnskyldning. Du aner ikke hvilke konsekvenser. Hva? Men vent. Nei! Nei! Men Nå, fikk du noe mer ut av han? Ja da, Gråbein begynner å klarne han. Tror nesten vi kan lokalisere hvor han holdt i mandag kveld, sånn noenlunde. Ja, han ble altså med på den godsvogn nordover fra Grefsen efter innbruddet. Og jeg er sikker på, sier han, at toget nettopp hadde passert Kjelså stasjon da det plutselig stoppet igjen. Av en eller annen grunn. Hvorpå Gråbein ble livredd og hoppet av. Må ha vært... Ja, nærheten av Mardarsvann, dette. Ja, se på kartet her, Brede. Ja. Nesten oppe ved Ose må det ha vært. Gråbein husker nemlig klart Elveshuset rett nedenfor seg, der han lå vettskremt i mørket og hørte denne stemmen han babler om. Mm. Bak veggen til et slags skur, visst nok. Før han karret seg nedover mot byen igjen. Har du... Ja, jeg sendte jerven oppover sammen med et par til. Neppe stort de får utrettet i dag, men ja, temmelig mørkt allerede. Jeg har undersøkt litt om så... Ja, så sportsgreiene som servitør Jensen nevnte i forbindelse med den overlæreren som var innan. Ja, vel. Ja, den ene gangen, da han etter Sverigekampen sa, det måtte være den 2. oktober, en mandag. Mm. Og andre gangen, da han etter fotballfinalen, det var den 17. mandag det også. Den 2. og den 17. forrige måned besøkte altså denne typen det lune hjørnet. Mm. Godt, Brede. Men jammen skal Jensen få servere et utførligere signalement. Ja, det er grep her. Hva?
vel. Brede og jeg drar øyeblikkelig. Oppdagelsesjefen, et drap, kom igjen. Drap? Ja, truffet av 3 skudd, du er på vei til legevakten. En overlærer, Brede. Her fant jeg en. Ja, det er kontoret hans, dette. Han lå på gulvet, der. Og ble det noe jævlig? Ja, så ringte jeg legevakten, ja, som hentet han nesten med det samme, men han var visst døv for dem. Og denne pistolen? Ja, den lå like innenfor døra. En av folka fra legevakten sparket bort inn. Luger. Tysk fabrikat. Og nylig avfyrt. Jeg betviler meg at dette er mordvåpenet. Hørte du noe spesielt før skytingen? Ja, han skreik noe. Nei, nei, eller noe sånt. Det var nok den Konrad, det da. Konrad? Ja, slapp den inn like forveien, ja da. Han hadde en avtale. Det er en tidligere elev på skolen her. 16-17 år, litt av en skerping, sier han. De kunne neppe hørt overlære Strøm rope hvis døra her var lukket, Iversen. Nei, men kontordøra sto sikkert oppe. Men ingen å se da jeg kom hit, det var bare overlæreren. Gutten, han må ha stikket ut bakveien. Du skjønner, det er en trapp borti korridoren her. Ned til døra på baksida av bygningen. Brukte overlærer Strøm briller, Iversen? Nei. Og se der, ja. Ja, men det må være Konrads det, da. Han har nok mistet den, da. Glass har knust, da. Er alle klasserommene låst efter skoletid, Iversen? Ja, det skulle da være det, da. Og utgangsdøra, ja, den kan jeg i alle fall garantere for. Så ingen annen enn Konrad har sluppet inn i ettermiddag? Ikke en kjeft. Ja, altså, det vil jo si fru Kløvsen, da. Hun var innom, så vidt det var. Men jeg hadde jo nøkkel selv, da. Lærinne, eller? Var. Vi ble avskediget for noen uker siden, men ja, hun hadde visst noe usnakket med overlæreren, og så dro jeg rett opp til henne. Og de så henne forlate skolen igjen? Ja, ja, just, ja. Ja, det vil si, etter at jeg hadde sleppt inn Konrad, så gikk jeg inn til meg selv. Men jeg hørte det smalt i døra like etterpå. Neimen, men i all verden, fru Strøm! Kjære vene,